Effektene av kultur, idrett og friluftsliv er mange. Rike opplevelser, glede, innsikt, undring, mestring, fellesskap, trivsel, kunnskap og forståelse. Dette er effekter som er vanskelig, nærmest umulig å måle, men som fører til en bedre folkehelse. De øker integriteten og næringsutviklingen i kommunen. Det er resultat som lett kan vises og se synergier av. Alver har allerede et stort og godt og rikt utviklet tilbud innenfor kultur, idrett og friluftsliv. Barn og unge, voksne og eldre har stor bredde av ulike tilbud innen disse aktivitetene. Vi har aktivitetstilbud vi kan være stolte av, og vi har i tillegg en kommune med en unik, flott og godt tilrettelagt natur med sjø, fjell, vidde og skog som vi står fritt til å nyte. Vi setter også store verdier av lokal kunst, har vi. Kultur og lokal historie og fører videre. Verdier av en innsats som generasjoner før oss har lagt ned. Tar preg for våre ulike distrikt, unike personer som har gitt før oss og utviklet og lagt til rette for. Sånn at disse tre kommunene som Alver i dag representerer, er en bygd som vi er bygd opp av. Nettopp er den kommunen som Alver er. Vi har store, markante bygder. Vi har små, beskjedne bygder. Vi har tette strøk, og vi har grisgrønte strøk. Alle er helt unike og viktige hver for seg. Men som i fellesskap lager det Alver som vi vil bo i, og som vi trives godt i. Vi har et vidstrakt Alver å ta vare på og utvikle videre. Vi har bygd opp hele Alver sitt mangfoldige kultur- og idrettsliv med en unik dugnadsinnsats og frivillighet gjennom alle år. Den innsatsen her er helt unik og har stor respekt i oss alle. Vi må ikke glemme at den innsatsen som er lagt ned, som fortsatt er her i dag, at den også i fremtiden vil være helt nødvendig for å videreutvikle Alver og holde kvaliteten oppe. Derfor er det svært viktig for oss politisk og administrativt å få mange innspill i UDK, og lytte til innbyggerne våre i Alver, og at vi får legge til rette for at vi kan møte fremtiden på rett og unnskyldig vis. At vi kan være med på å legge til rette for de behov, de ønsker og de mulighetene, men også de utfordringene som vi vil møte på. Kultur og idrett, kunst og tradisjon er en svært viktig bærebjelke i samfunnsutviklingen. Der vi i alle aldre gjennom hele livet får delta, skape, oppleve og nyte godt av et rikt, skapende og inkluderende tilbud. Samfunnsdelen er viktig fordi den skal ta for seg samfunnsforholdet, som hver befolkningsutvikling ser en for seg, hva utbyggingsvolum trenger en eller må en ha, hva utbyggingsmønster må følgende, hvordan ligger det an til i forhold til folkehelse, eldre, voksne, barn og unge, hva næringspolitikk kan en forvente, og hva integrering vil vi ha i Alver kommune. Vi i kommunen, enten administrativt eller politisk, skal ligge til rette for å være en samfunnsutvikler, og vi skal være tjenesteleverandører. Alt dette etter nasjonale føringer og retningslinjer som vi har vært styrt av. Derfor er dette møtet, tiden vi nå er inne i og står framfor det neste året, svært viktig, nettopp i forhold til denne planen. Derfor er ditt engasjement, de bygd, ditt lag og du som innbygger, den vi trenger å knytte kontakt med. Hva ønsker vi å ha i Alver kommune i de neste årene? Takk. Og da vil jeg gi ordet videre til rådgiver for plananalyse, Kaja Marie Amland i Alver kommune. Takk. Takk for det, Kristel. Ja, jeg heter da Kaja Marie Amland, ja, og jeg er prosjektleder for denne planen, rådgiver for plananalyse. Skal jeg dele en presentasjon her? Skal vi se. Da skal alle se den, ikke sant? Kan jeg få et hint om folk ser presentasjonen, eller? Jeg har forsvant igjen nå, Kaja Maria. Ok, ja, jeg... Skal vi se... Det
Men han var framme en gang. Ja, det er sant. Ja. Ja, bra. Ja, og målet med dette møtet her, det er jo å informere om denne planprogrammet til kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv, som ligger ute til på høring nå og offentligheten sin. Og vi håper at vi kan skape litt flere tanker blant lytterne for å lettere kunne komme med innspill til denne nå i høringsperioden. Og møtet er jo digitalt, det er av hensyn til koronasituasjonen. Og det blir livestreamet her på kommune-TV, sånn at det vil være tilgjengelig og folk kan kunne se på opptaket og i ettertid av møtet. Så vi håper at mange får med seg dette møtet. Det er ikke åpen mikrofon i møtet. I staden så har vi vært så heldige å få med oss flere representanter fra kulturlivet, som dere skal få helse på nå etterpå. Og de representerer flere ulike fagfelter som er foreslått og vinklet litt av planarbeidet mot. Så da håper vi også vil vekke enda flere tanker blant folk og gjøre det enklere å komme med innspill. For vi ønsker mange innspill til dette planarbeidet. Og spørsmål det kan stilles etter møtet. Det er bare til å sende eller ta kontakt med meg. Og innen fredag 4. februar, og de vil oppsummere spørsmål og svar og gjøres tilgjengelig på nettsiden til kommunen. Og ellers er det selvfølgelig bare til å ta kontakt. Jeg kommer litt tilbake til da. Og så må jeg presisere at formelle innspill som skal behandles av kommunen, de må sendes inn skriftlig. Og da går jeg også mer grundig gjennom senere i presentasjonen. Agendaen, ja. Først skal jeg fortelle litt om prosess og målsetting for planarbeidet. Så skal Eirik Utne, som er kultursjef i kommunen og har fagansvaret for denne planen, snakke om kunnskapsgrunnlag og kunnskapsinnhentingen i løpet av planprosessen. Og så har vi flere representanter fra kulturlivet. Ivar Hopland representerer Kulturrådet, Olav Steinar Namtveit, Idrettsrådet og Anne-Mette Prestegård som representerer kulturmiljø, Børge Brundtland som er representant for næringslivet. Så til slutt, som sagt, skal jeg ta en grundig gjennomgang om hvordan en kan stille spørsmål og sende inn innspill til planarbeidet. Så vil Kristel igjen runde av møtet til slutt. Først framdriften av planarbeidet. Planprogrammet ble vedtatt, lagt ut på, jeg kommer tilbake forresten til å forklare hva et planprogram er etterpå, men da ble politisk vedtatt å legge ut til høring og offentlig ettersyn i desember, og det er nå ute på høring i 6 veker. I løpet av våren nå i 2022 så kom vi til å jobbe med å hente inn innspill fra innbyggere, organisasjoner og gjøre ulike, ulike utgreiinger også for å samle inn mest mulig kunnskap. Så det vil skje nå, våren 2022, så det er et viktig budskap å nå ut at det er nå det vil skje. Så vil vi utarbeide et forslag til en plan som vil ut på en ny 6-vekers høring igjen rundt på vinteren 2022 eller 2023. Og så jobber vi mot vedtak av planen i mars 2023. Først skal jeg vise litt hvor henne kommunedelplanen hører hjemme i plansystemet til kommunen. Kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv, den er bestilt i planstrategien her for Alver kommune. Planstrategien blir rullert hvert 4. år. Og bestille blant annet kommunedelplaner, og samfunnsdelen var bestilt i denne rulleringen av planstrategien. Og samfunnsdelen er jo her plassert over kommunedelplan for tema, og det betyr at samfunnsdelen, kommuneplanens samfunnsdel, den er overordnet, og
kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv tar med seg videre de målsettingene som er lagt i samfunnsdelen, og bygger videre på dem. Kommunedelplanen skal også ha en handlingsdel med tiltakslista, som er fireårig, og den vil en spille inn til den årlige økonomiplanen til kommunen, som blir rullert årlig, og gjennom økonomiplanen vil da tiltakene fra kommunedelplanen bli gjennomført. Kommunedelplan, ja, hva er da? Kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv vil være et sentralt styringsverktøy for innsatsen på kultur, idrett og friluftsområdet. Den vil synliggjøre behovene, sette mål og strategier. I tillegg til å være en sånn overordnet plan, så vil den som sagt ha en fireårig handlingsplan som skal rulleres årlig. Og kommunedelplanen, denne er veldig viktig for mange, både innbyggere, lag og organisasjoner, i tillegg til kommuneadministrasjonen, de ansatte der og tjenesteyting, forvaltningsoppgavene vi driver med, samarbeidsparter, som for eksempel næringsliv, og ikke minst politisk styring. Denne planprosessen er politisk styrt, og det er politikerne som skal vedta den, vil vedta den til slutt. Ja, lag og organisasjoner nevnte jeg, ja, er jo et veldig viktig verktøy for å kunne søke om spillemidler for tiltak, som må da være forankret i handlingsdelen til kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv. Så det er veldig mange som denne planen er viktig for. Et planprogram, da er bestilt i, nei, da er etter plan- og bygningsloven sier at alle planer som har vesentlig virkning for miljø og samfunn, det skal det utarbeides et planprogram for. Og det gjelder også kommunedelplaner for tema, som denne kommunedelplanen er for kultur, idrett og friluftsliv. Og planprogrammet kan en kort sagt si at det er en bestilling til planen. Den setter et formål og gjør greie for prosessen med kunnskapsinnhenting og medvirkning og framdriften for planarbeidet. Og planprogrammet ble sendt ut samtidig som ble varslet oppstart av planarbeidet. Og det er på høring nå i 6 uker. Det er også lovbestemt. Og den er gjort tilgjengelig på hjemmesiden til kommunen og annonsert i aviser og på Facebook og så videre. Her er rett og slett innholdsfortegnelsen til planprogrammet. Vi kommer jo mer inn på de fleste temaene her. Vi kommer ikke så mye inn på organiseringen, men planarbeidet er ganske bredt organisert med en stor stor og bred organisering av den. Ja, resten kommer vi inn på. Formålet med planen, det er å peke ut retninger for kulturområdet i Alver kommune i planperioden. Planarbeidet legger til grunn et utvidet kulturomgrep som mellom andre inneholder kulturarv, idrett og friluftsliv, kulturinstitusjonene, kulturformidling, musikk, scenekunst og frivillighet. Og profesjonell kunst. Og dette utvider kulturomgrepet som blir lagt til grunn. Det er litt av grunnen til at vi har et eget kapittel, som jeg glemte å nevne i sted, i planprogrammet, som heter «Hva skal planen heite?». For da kan jo godt hende vi finner ut at kultur, idrett og friluftsliv gjerne ikke dekker temaet godt nok, for det er jo veldig mange andre ting planen dekker også, sånn som kulturarv, musikk, scenekunst og så videre. Så det er noe vi vil vurdere å endre navnet i løpet av planprosessen. Målsettingen videre til planen. Som nevnt så er samfunnsdelen førende for kommunedelplanen. Og samfunnsdelen, som er på høring nå, den har 4 ulike hovedmål. Hovedmål nummer 4 blir visjonen til kommunedelplanen for kultur, idrett og friluftsliv. Og det er at Alver har et rikt og inkluderende kulturliv som er drivkraft i samfunnsutviklingen. Og så har samfunnsdelen en god del delmål, og de blir tatt inn i kommunedelplanen som mål.
Nå er jo det sånn at veldig mange, omtrent alle målene som er satt i samfunnsdelen, og det er ganske mange, er også relevante for denne kommunedelplanen. Her i presentasjonen har jeg pekt på 5 relevante mål, i planprogrammet har vi pekt på 18 mål, men det er nok flere også som er relevante, og det har jo noe med at kultur er jo en veldig viktig, kultur, idrett og friluftsliv, viktig del av samfunnet, så derfor er jo det naturlig at det blir masse fra samfunnsdelen som er relevant for denne planen. Og samfunnsdelen er jo ikke endelig vedtatt ennå, den er fortsatt ute på høring, og når samfunnsdelen er endelig vedtatt, så vil den jo koordinere målsettingen i denne kommunedelplanen til endelig vedtatt samfunnsdel. FN sine bærekraftsmål, de ligger til grunn for planleggingen i Alver, og her har vi pekt på de som er særlig relevante for dette planarbeidet her. Det er bærekraftsmål nummer 3, god helse og livskvalitet, nummer 5, likestilling mellom kjønner, nummer 10, mindre ulikskap, 11, bærekraftige byer og lokalsamfunn, 16, fred, rettferdighet og velfungerende institusjoner, og nummer 17, ikke minst samarbeid for å nå målet. Det er jo et veldig viktig bærekraftsmål som ligger til grunn for de andre målene. Ja, da gir jeg ordet videre til kultursjef og foregangsvarlig Eirik Utne, som kan fortsette. Takk for det, Karin. Og velkommen fra min side også til alle sammen. Det er grådig kjekt å stå på startstreken for å lage en plan for de neste 12 årene for kulturen og idretten og friluftsliv og alt som er. Det er 12 år til neste gang, folkens, så det er nå vi gjør det. Det er nå vi jobber med målsetninger, strategier, hva behov, hva det vi skal egentlig de neste 12 årene. Og så er det en litt spesielt sted vi står også, ja. Det vet dere. Vi er på slutten forhåpentligvis av en pandemi. Og det er et lite tilleggsperspektiv, og det gjør det kanskje ekstra viktig at vi får et godt til sammen. Det er viktig for oss alle som innbyggere, det er viktig for ungene, det er viktig for samfunnet vi bor i. Og denne planen her, det er ikke bare kommunen som lager en plan for hva kommunen skal gjøre. Dette er alle sin plan. Dette er også deres plan, behovene, strategiene, ønskene, håpene, tiltakene som eksisterer i lag og organisasjoner for eksempel, skal også summeres opp og tas med og reflekteres og behandles i denne planen. Denne planen gjelder kulturfeltet for alle. Og i en sånn prosess så vet jeg at det kan være lett å tenke at nå brenner jeg kanskje inne med noe som jeg ikke får sagt. Nå brenner jeg, husker de på oss. Og det skal vi gjøre alt vi kan for å gjøre. Vi kjenner kulturlivet vårt ganske godt i kommunen. Vi kjenner mange av dere, og vi kjenner folk som kjenner dere. Så vi skal prøve godt alt vi kan for å huske på dere. Og så er jeg helt sikker på at hvis dere ikke blir husket på, så tar dere kontakt og minner oss om det. Det er mange fagområder i en sånn plan. Og derfor har vi også arbeidsgrupper som jobber med det. Det betyr jo også at mange av dere vil gjerne være i kontakt med en arbeidsgruppe som for eksempel jobber med idretten, som vil jobbe med mye av dette og innhente kunnskapen. For kunnskapen og kunnskapsgrunnlaget og det faglige, det er jo det jeg og de med meg skal jobbe med. Kunnskapen som resten av planen kan baseres på. Og en del av den kunnskapen, den kommer jo fra dere. Den kommer jo inn til oss direkte, og gjennom møter og samtaler og dialog. Men den kommer selvfølgelig også via tall, via undersøkelser og via ulike verktøy og måter vi får det til på. Og kulturplanen, det er ikke den første planen Alva lager. Samfunnsdelen er som sagt ute på høring nå. Det lages også kommunedelplan innenfor helse, omsorg og oppvekstfeltet. Det betyr at vi skal i hvert fall prøve å ikke spørre dere om det samme for mange ganger. Rett og slett. For det, vi ser litt til hverandre, for ting har kommet frem i det andre planarbeidet også som er relevant for kulturfeltet. Og jeg kan jo bare si at jeg sier nok litt kulturfeltet, rett og slett for på kort, men da mener jeg kulturfeltet i breieste forstand.
I forbindelse med kommuneplanen som samfunnsdel, så var det en spørreundersøkelse, en bred spørreundersøkelse som veldig mange svarte på, med masse god informasjon. Det var et kunstprosjekt, det var et interaktivt kunstverk der barn kunne bruke til å spille inn og markere det som var viktig for dem. Det har vært mye samtaler med råd og utvalg, og mye dialog og møter. Vi hadde en mulighetsstudie på senterstruktur, og et verksted i disse da 7 sentrene. Det var en pandemi, det var ikke mulig å samle for mange på en gang, men vi prøvde å få til en grupper i de ulike sentrene som var representative for både på alder og kjønn og virksomhet og forskjellig, og masse god informasjon og tilbakemeldinger og perspektiver og tanker som kom opp der som er gjeldende for denne planen også. Vi har en sykkelstrategi for alvor som skal hjelpe oss til å bli bedre å sykle i hverdagen. Den er også viktig for kulturfeltet, sykkel er aktivitet, sykkelruter og tilrettelegging for at det skal bli greiere å sykle. Det utarbeides også en gåstrategi for alle med det samme perspektivet. Det er mye viktig informasjon til oss. Og så var vi jo 3 kommuner som slo sammen til 1. Og i den perioden der, og også etter vi ble en kommune, så er det klart at vi har jobbet masse med spørsmål innenfor kulturfeltet i alvor. Masse med kunnskap, vi har kastet baller i luften, sett ting sammen, fått frem mye informasjon, både vi som jobber med det, men også i samtale med mange andre. Og det er ganske fersk informasjon fra 2019, veldig mye av det, 2018-2019, som vi kommer til å ta med oss her. Og flere temamøter og arbeidsmøter, blant annet på tilskuddsfeltet og eget arbeidsmøte med korpsene, som er masse gode informasjoner til oss. Før vi alvor så gjorde vi noen brukerundersøkelser, og det kommer vi til å gjøre igjen. Det er et viktig verktøy for at vi kan kjenne litt på hva de som bruker våre tilbud i kommunen tenker, hva vi vil ha mer av, hva som fungerer bra, hva de skulle ønske seg annerledes. Og så er det generelt det med vårt felt og våre felt, at selv om vi kan være sterke på statistikk og tall i deler av det, så er ikke vi den sektoren i samfunnet som gjerne er best på forskning, tall, statistikk. Og det er et litt perspektiv vi skal ha med oss videre, at der ligger en del objektiv informasjon. Derfor så ringte vi, eller vi gjorde ikke det, men responsanalyse gjorde det i 2019. Vi ringte 1000 mennesker, innbyggere i de 3 kommunene, og spurte spørsmål knyttet til nesten 30 temaer innenfor det brede kulturfeltet. Det var både på aktivitet, interesser, hva som får deg til å delta, hva som kan hindre deg å delta, økonomi, frivillighet og forskjellig. Det kan brytes ned på alder, kjønn og deler av kommunen, og det har en svært lav usikkerhet. Der ligger masse god informasjon, som gjerne er litt vanskeligere å få tak i. Det som er inne i hodene på folk. Det som man går og tenker på i hverdagen ellers. Så ringte responsanalyse og spurte om det, og der er det masse kjekke informasjon som vi kommer til å ta med oss. Telemarksforskning, det er et institutt som driver med forskning på mange forskjellige felt, og også vårt. Idrettsindeksen, det kjenner flere til som ser og hører på her i dag. Og sist vi hadde det for alvor, det var jo da i 2019. Det er en indeks som ser på en rekke tall, blant annet medlemstall, ulike anleggstyper, setter poeng på de, summerer det opp, og får en slags statusrapport for idrettstilbudet. Og det kan jo ses i sammenheng med tall fra andre kommuner, fra hele landet, fra regionen, fra sammenlignbare kommuner, fra nabokommuner. Veldig godt verktøy til å se hvordan idrettstilbudet vårt er, og hvordan det treffer, hvem som deltar, og hvordan det står til. Et eksempel kan jo være fra at vi der så at deltakelsen i ungdomsidretten sank mye kraftigere her i alvor i årene 2007-2017 enn det nasjonale nivået. Det er viktig informasjon som vi kan ha med oss, som et eksempel. Så har det skjedd litt siden da, så det kommer vi til å oppdatere med tall fra 2021. Disse tallene var fra 2017-2018, og siden har jo det vært pandemi, synkende medlemstall, og flere større anlegg også åpnet, som Narvik Arena, Alba Hall, fotballer på Fossemyr, altså noen eksempler. Anleggsstrategien for alvor er også et sånt arbeid der vi fikk mye kunnskap. Det er summeringen av de 3 idrettsplanene fra Mæland, Vardø og Lindås. En kommune kan ikke ha 3 idrettsplaner, den må ha 1, og dette er da oppsummeringen av det som samlet reflekterer de behovene og prioriteringene fra de tidligere planene. Og den har vært rullert siden og er jo i drift.
Og det er nettopp det at vi har mange tidligere planer med masse god informasjon og innspill og behov og prioriteringer forskjellig der også, som vi, og kunnskap som vi kommer til å ta med oss i dette arbeidet. Da kan du skifte slide, Kaja. Og det der behov for mer kunnskap og medvirkning, det er superviktig. Vi har over 600 lag, organisasjoner og sammenslutninger i kommunen. Det er kunnskapen om lokalsamfunnet, kunnskapen om det der vi møtes, det som binder oss sammen. Det skal dere, håper jeg og tror jeg, og jeg tror jeg vet det egentlig, at dere skal komme til å virkelig levere det til oss. Så der kommer vi til å ha mye samtale og dialog fremover, for å få den kunnskapen inn og de innspillene inn. Det er en ganske betydelig andel med kulturutøver og profesjonell næringsvirksomhet, også i vår kommune. Og det er også en viktig del av kulturtilbudet, helhetlig, og det er ofte sånn at det er ikke sånn enten en amatør eller en profesjonell. Veldig ofte så handler jo det om et samspill der vi spiller hverandre sterke, der frivilligheten og det profesjonelle møtes. Og det er også et viktig perspektiv inn i denne planen. Brukeranalyser har jeg vært inne på, og så er det denne medvirkningen på ungdommen, for eksempel, gjennom elevråd, gjennom klubbstyrene, ungdomsklubbene våre er jo demokratistyrte, gjennom ungdomsråd, men også selvfølgelig råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne og eldrerådet. Og så har jeg jo idrettsrådet og kulturrådet med oss i dag, og de blir viktige sparringspartnere fremover. Så driver vi våre egne kommunale tjenester innenfor kulturfeltet, som for eksempel bibliotek og kulturskole. Og kultur har jo en del i mange andre tjenester i kommunen, også innenfor helse og oppvekst, for eksempel. Og så, hvis pandemien står oss bi, holdt jeg på å si, så skal vi møtes, og det ser jeg frem til, slik at vi får snakket sammen og får gode temamøter og innspillsmøter gjennom prosessen. Vi skal oppdatere indeksene som jeg var inne på, og vi skal kartlegge og gjennom denne prosessen, frivilligheten, aktivitet, tilbud, behov, anlegg og bygg i kommunen. Og så er vi inne på kommunedelplanen. Det er ganske sånn overordnet dokument på mange måter. Og det kan knyttes temaplaner til, eller strategidokument, eller rammeplaner. Det kan godt være vi ser litt an i løpet av prosessen hva det kan være behov for. Men vi er allerede i gang med noen slike. Og temaplanen for friluftslivets ferdselsårer, den kommer på høring i vår og har vært arbeidet med en stund. Og det er jo en videreføring av det arbeidet som kommunen gjorde i 2016 og 2017 med å kartlegge alle friluftsområder i det som nå er Alver kommune. Og det var et kjempeviktig arbeid som så mye god informasjon og som ble brukt i så mange prosesser. Det var områdene, nå er det ferdselsårene, altså turstiene for eksempel, som reflekteres der. Og så skal vi i gang med en kulturmiljøplan. Mange kjenner gjerne det som kulturminneplan. Det er jo tok utgangspunkt i Riksantikvarens initiativ i 2014-15 om at kommunene skulle ta del i kulturminnevernarbeidet og være med å etablere lokal kulturminnevernpolitikk. I det her står det kulturmiljøplan, og det er da Riksantikvarens. Gjerne noe litt mer utvidet til nye begrep som vi også bruker. Og det er jo da den operative planen. Den mer detaljerte planen for det feltet, mens kommunedelplan er noe mer overordnet. Da kan du skifte. Og så har vi i planprogrammet en rekke avgrensninger på tema. Hva skal planen jobbe med, slik det ligger føre? Og dette er jo noen av de tingene som er veldig interessante å få innspill på. Så ligger det noen dømer her, og det er eksempler. Det er selvfølgelig mer utfyllende enn dette. Dette prøver ikke å summere opp alle eksempler på disse temaene, men det er for å illustrere hva det kan handle om. Vi har vært litt innom det med kulturminne og kulturmiljø, og så er det jo kultur- og idrettsanlegg, sant? Samfunnshus, kulturhus, fotballbane, øvingslokaler, badebasseng. Viktige temaer, der er mye kostnader og investeringer knyttet til. Friluftsområder og friområder, det er kanskje det mest populære kulturtilbudet, er jo naturen og friluftslivet. Et veldig variert og bredt felt, alt fra de sikrede friluftsområdene som friluftsrådet driver, til generelle 100 meter skoger og skogholdt og lekeplasser, og hvem vet, og turstier og turveier.
Vi har vært innom de lovpålagte tjenestene og forvaltningsoppgavene, og så er det jo da hele frivilligheten, sant? Nå over 600 lagorganisasjoner og masse ildsjeler og forskjellige uformelle sammenslutninger som skal være med i dette her som tema. Og hvordan vi jobber sammen, sant? Frivillighet og offentlig og næringsliv, hvordan skal vi utvikle samfunnet videre fremover? Og så har vi jo frivilligsentralene våre også, som er veldig viktige deler av det. Vi skal gjøre opp status. Status for anleggene våre, behov, hvor treffer vi, hvor kunne vi truffet bedre, hva kan vi gjøre annerledes. Vi skal rett og slett gjøre opp status sammen og danne grunnlaget for at det kan gjøres. Og så er vi jo i en kulturregion, vi er i en næringsregion, vi er i en frivillighetsregion, en arbeidsmarkedsregion som kanskje helt kalles for Bergen og omegn, Bergensregion, hvem kjært barn skulle si har mange navn. Og det er et viktig perspektiv for oss også, og hvordan for eksempel reiseliv, profesjonelle kultur og kunst, kreative næringer kan spille inn her. Hvordan er tilbudet? Hvordan er aktiviteten? Hva kunne det vært mer av? Det er jo ikke bare anleggene, det er jo det som skjer på fotballbanen, for å si det sånn, er også viktig. Og så er det jo dette med Alvas rolle i regionen. Vi reiser jo ut av kommunen, og folk reiser til kommunen. Frivilligheten, kulturutøveren, idrettsutøveren konkurrerer andre steder, reiser andre steder, og mange reiser til oss for å virke og jobbe og utøve også. Så det er et viktig perspektiv som vi har litt lyst til å jobbe med. Det er også det der hva Alvas rolle i regionen skal være. Sant? Det er ofte Bergen, og så er det resten av fylket, men kanskje det er noen perspektiver som en sånn omegnskommune som Alvar er, som er spesielle for det, både på utfordringer som vi må ta tak i, og muligheter vi har. Da kan du skifte. Og så er det jo dette med kommuneplanen sin arealdel. Vi har vært innom kommuneplanen sin samfunnsdel, men det er også en arealdel. Og arealpolitikken er også viktig for kulturfeltet. Dette er noen temaer som er foreslått å kunne jobbe videre med der, og dette med turstier og turveier, det kan være at det må jobbes med arealdelen av det, formelt sett, friluftsområder, dette med kulturmiljø og kulturminner, det ligger gjerne noen juridiske bindinger i det som vil reflekteres inn mot arealdelen i temakart. Arealreserver for idrettsanlegg, kulturanlegg, endret arealbehov kan reflekteres inn i arealdel og koble sammen med kommunedelplanen. Og så er det dette med parkering, et hett tema. Mange som har gått på tur og ikke funnet parkering, eller rettere sagt funnet biler overalt, det er noe som vi får veldig mange tilbakemeldinger på og kjenner til, og generelt er en utfordring som kan ha skal si, arealbehov. Så det var det fra meg i denne omgang, og så gleder jeg meg til å snakke med dere mer og tvi alle sammen. Takk for det, Eirik. Oi, det ble litt ekko. Da var vi gjennom den presentasjonen i første omgang. Så går vi over til disse representantene fra kulturlivet. Så da har vi førstemann ut til deg, Ivar Hopland. Vær så god. Nå har du ikke på lyd, Ivar, hvis du snakker. Så ta av. Nå da? Ja, vær så god. Takk for det, og god ettermiddag til alle sammen. Mitt navn er altså Ivar Hopland, og jeg representerer Alver Kulturråd i dag. Litt på grunn av at leieren i Kulturrådet, Arild Hagenes, han hadde ikke høve til å delta på møtet i dag, og derfor så er det jeg så stille. Jeg vil starte med å takke for invitasjonen til å delta i dette informasjonsmøtet om planprogrammet for kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv. Og når det gjelder Alver Kulturråd, så vil nok Kulturrådet drøfte planprogrammet og kommunedelplanen for kultur og idrett og friluftsliv, og komme tilbake med
egne innspill i planen skriftlig i henhold til oppgitte frister. Alver kulturråd skal mellom annet være et talerør for kulturrelaterte lag og organisasjoner når planer skal legges, penger skal fordeles og bygg skal reises, står det i statuttene til Alver kulturråd. Så dette er jo egentlig helt innenfor det vi snakker om nå. Et samspill mellom kommuneadministrasjonen og politikerne er viktig for at gode tjenester som samskapes med frivillige lag og organisasjoner. I Alver kulturråd sitt føremål så står det, citat, Alver kulturråd skal arbeide for best mulig tilhøve for kulturen i Alver kommune. Kulturrådet skal være en arena for samarbeid mellom frivillige lag og organisasjoner innenfor kulturfeltet. Alver kulturrådet er derfor svært glad for at disse planene nå har startet opp, og ønsker deg selvsagt velkomne. Planen skal jo være en samlet plan for kulturfeltet i Alver kommune, og være styringsverktøy for innsatsen på kultur og idrett og friluftsliv i de kommende årene, ja, fra 2023 til 2035, som jeg har nevnt tidligere. Kultur og frivillighet er en av drivkraftene i samfunnsutviklingen, og Alver kulturråd mener at det er særlig viktig å involvere ulike lag innenfor ulike områder, enten det gjelder naturstier, idrett, ungdomsklubb, kulturhus, svømmehall, musikk, teater, med mer. Virkeligheten av å basere planene på kjent eksisterende kunnskap fra de ulike aktørene innen de ulike feltene, mener Alver kulturråd er en sentral del i det videre arbeidet med planene. Og her kan det gjerne være både foreningsportalen, tilskuddsportalen og diverse andre ting som kan være gode verktøy å nytte. Både Alver kulturråd og Alver idrettsråd bør være sentrale i det videre planarbeidet. Og planen skal også vurdere behov for areal til ulike tema og formål som jeg bare nevnt tidligere, og skal koordineres opp imot arealplan, skråstrekk kart, slik at det har vært avsett areal til ulike tema innenfor kartlagt, ja, sånn som turveier, friluftsområder, og kulturmiljø og kulturminne, idrettsanlegg, kulturhus med mer. Alver kulturråd mener at det er svært viktig at de ulike lag og organisasjonene, enkeltpersoner kommer innspill til planen. Og nå har de muligheten. Dette er fremtiden vår når det gjelder kultur. Trenger du eller laget ditt hjelp til å formulere innspill, så kan du bare ta kontakt med oss i Kulturrådet, så skal vi hjelpe til. Da vi vil, da får vi til. Når vi vil. Takk. Tusen takk for det, Ivar. Veldig nyttig å høre om Kulturrådet sine betraktninger for planen. Dere spenner jo veldig, veldig vidt, veldig mange organisasjoner. Da er neste mann ute leder for Idrettsrådet, Olav Steinar Namtveit. Vær så god til deg. Hallo. Ja, navnet mitt er Olav Steinar Namtveit. Jeg er leder i Alver idrettsråd. Idrettsrådet er et fellesorgan for all idrett i Alver kommune. All idrett som er organisert i Norges idrettsforbund gjennom Vestland idrettskrets. Og idrettsrådet, de skal arbeide for best mulig vilkår for idretten i Alver, og være en arena for samarbeid mellom idrettslaget og høvevis kommunale instanser og idrettsrådet. Og idrettsrådet skal gjøre prioriteringer på vegne av idretten og av
idrettslager i kommunen. Idretten er, som det veldig vil vite, den største folkerørsla i Norge. Idretten skaper grunnlag for bedre folkehelse, øker deltaking og mer inkludering. Frivilligheter, det er selve livet i lokalsamfunnet, med sine sosiale aktiviteter på tvers av sosiale skillelinjer, og skaper viktige arenaer for fellesskap. Idretten og det offentlige har felles mål for utvikling av idrett og fysisk aktivitet i samfunnet. Og frivilligheter er som sagt grunnpilaren, og uten de som bruker av sin tid nærmest daglig, så vil svært mye av den lokale aktiviteten stoppe. Hva kan vi så bidra med i utvikling av alvorssamfunnet? Idrettsforbundet sin visjon er idrettsglede for alle, og idrettsrådet sine mål er å arbeide for best mulig vilkår for utøving av idrettslige aktiviteter. Gode verdier skal være grunnmuren i alle idrettslag. Hvordan kan vi bygge dette her? Hvordan kan vi få et godt klubbmiljø, behandle hverandre med respekt, være trygge når vi er på trening og i konkurranse? Lokale arenaer, bane, lokale eller hva det måtte være, de må være i tilfredsstillende stand. Drift og vedlikehold av kommunale anlegg er av avgjørende betydning for de som skal gi et tilbud om aktiviteter til sine medlemmer. Driftstilskudd og stønad til drift og vedlikehold av private anlegg må ha forutsigelige rammer. Og så har vi jo registrert, og er veldig glad for, at det er gratis tilgjenge for barn og ungdom til og med 19 år i alle kommunale anlegg. Det må være et åpent og tillits, og ærlig tillitsforhold mellom idrettslaget og idrettsrådet og mot kommunen. Det er viktig å gi alle høve til å utøve idrett og være i aktivitet ut fra egne interesser og ambisjoner. Vi vil medverke til at alle får være med uavhengig av økonomisk situasjon, sosial bakgrunn eller funksjonsevne. De vil bistå idretten i å finne løsninger på spørsmål de vil ha opp, eller ta opp med kommunen. Hva er så verdien av tjenesten og tilbudet som lag og organisasjoner gjør? Frivillige organisasjoner yter store økonomiske bidrag til samfunnet gjennom sine tjenester og sin omfattende ulønnet innsats. På Alver kommune var dette for 2018 regnet ut til å være om lag 85 millioner kroner bare innan idretten. Kommunen har for tida 38 idrettslag med over 70 ulike aktiviteter. Og per nå en totalt medlemstall på om lag 8600. Dette er en nedgang i løpet av koronaperioden som gjør oss urolige. Det er urovekkende. Det er faktisk en nedgang på over 10%. Og her vil jo spørsmålet være, kan kommunen i sammen med idretten være med og hjelpe til sånn at vi kan få disse her tilbake når vi nå forhåpentligvis snart får et helt åpent samfunn igjen? Og da må jeg få lov til å si at det er med litt blandet kjensle at idrettsrådet registrerer at nedskjæring på midler til kultur og idrett var i største laget for 2022. Så jeg håper de tenker seg om. Idretten har også sin egenverdi. Det er opplevelse av glede, av meistring, fellesskap og av trygge oppvekstvilkår. Det skal i hvert fall være det. Det har også en nytteverdi, som jeg har sagt, helsefremgjende, både psykisk og sosiale ferdigheter. Og mange kan få si opplæring og øving i lederskap.
Så noen litt mer konkrete spørsmål i det videre arbeidet. Skal vi ha private idrettsanlegg, kommunale idrettsanlegg? Hva tenker kommunen og idrettslaget om det? Har vi nok anlegg? Hva anlegg eller aktiviteter mangler vi anlegg til? Hva planer ligger før rundt om idrettslaget? Her må laget være flinke til å melde inn det de tenker på. Så er jeg sikker på at det skal være mulig å løse det i sammen. Så er det dette her med nevanlegg kontra sentralanlegg. Idrettsrådet mener at vi trenger begge deler. Det er like viktig. Og så er det en annen side ved disse her anleggene. De skal drives og de skal vedlikeholdes. Og det er av og til et tankekors for oss. Det er viktig å bygge nye anlegg, men det er jammen også viktig å vedlikeholde og holde i stand det vi har. Vi er også tilhengere av Kulturhus Semjehall i regionsenteret. Det er viktig å få på plass, men vi kan ikke helst se for oss at frivilligheter kan ha ansvar for å drive dette fullt ut. Idretten driver, som jeg har sagt, holdningsskapende arbeid, og alle de får lov til å være med, alle må få lov til å være med, og alle må føle at de har en verdi. Vi jobber så godt vi kan for en rusfri idrett, ingen trakassering, slik at alle skal føle seg trygge. Det er også viktig å legge til rett for at innbyggerne har muligheter til gratis utlån av utstyr til trening og friluftsliv. Og her er jo BUA et godt eksempel, og vi håper den kan utvides til også andre deler av den store kommunen vår. Og vi ønsker selvsagt at vi samarbeider med idretten, med idrettslaget, skal få fram flere fritidstilbud, fritidsaktiviteter som er tilrettelagte for absolutt alle, slik at også barn med funksjonsnedsetting og kroniske sykdommer kan få lov til å delta. Åpen, ærlig og gjensidig respekt i vårt arbeid må være nøkkelen til suksess for Alver kommune. Idretten er på samme måte som andre frivillige en stor ressurs, en ressurs som må takas vare på og utvikles i positiv lei. Så vil jeg da kanskje til slutt si at det er mange eldsjeler som driver innenfor idretten. Disse må takas godt vare på, og kanskje med litt mer enn bare et klapp på skuldra. Vårt mål må være at Alver kommune må ha som mål å være en kommune der idrettsgleda blømer hver eneste dag. Takk for meg. Tusen takk for... Ok, nå ringte det på her. Beklager. Beklager deg, nå er jeg her igjen. Tusen takk til deg og Olav Steiner for deres synspunkt fra idretten, som du påpeker er så viktig for fysisk aktivitet og helse. Neste dame ut her er Anne-Mette Prestegård, som representerer kulturmiljø. Vær så god, Anne-Mette. Deler du presentasjonen min da, Kaja? Det skal jeg gjøre. Ja.
Der, ja. Først vil jeg si tusen takk for invitasjonen. Det var veldig kjekt å bli invitert til dette. Jeg vil si litt om min bakgrunn for å snakke om kulturmiljø. Det er sikkert ikke så mange som vet hvem jeg er. Jeg heter altså Anne-Mette Pressegård, og jeg er tilflytter og bor på Lindås. Bakgrunnen min sånn utdanningsmessig det er at jeg er interiørarkitekt og møbeldesigner, og er utdannet på Kunsthøgskolen i Bergen. Jeg har jobbet 14 år i Bymuseet i Bergen som utstillingsdesigner, og jobbet med andre forprosjekter og sånt. Nå driver jeg Prestegård Design, og det er konseptutvikling, museumsutstillinger og ja, egentlig først og fremst museum som er mine kunder da. Neste, Kaja. Ja, jeg vil snakke litt om identitet først. For når jeg flyttet hertil, så tenkte jeg, hva er dette for en plass? Det er liksom kjøpesenter og sånn, det er det som egentlig en ser best. Og hvor skal en gå om en er interessert i å høre historien om utviklingen her? Hva var det før det var Knarvik, for eksempel? Og hva var Lindås før? Hva er spesielt med denne plassen og denne regionen? Og hvor finner en egentlig bygninger, gjenstander og bilder som forteller om det som, eller, det som var før og de som levde her før? Her ser dere et bilde fra Lindås gamle dager fra billedsamlingen til universitetet. Neste, Kaja. Jeg fant jo ut litt ting etter hvert. Jeg gikk jo inn på kommunens side, og der var jo det en god oversikt over hva som fantes. Og der er Bogatunet på bildet, og jeg fant jo det og andre kulturminner, og det stod at det var private samlinger. Men hvordan kommer en inn i disse bygningene, og hvordan finner en de? Og, det var ikke så lett. Nå kan det være litt spesielt siden jeg har bodd her mest når det har vært korona. Og det kan være at det er mer åpent enn det som jeg tror, men i hvert fall så var det ikke så lett å finne det ut. Og hva med turister som kommer her? Hvordan kommer de seg inn på disse stedene? Jeg vet at vi har Lynghelsenter og utvandrersenter på Radøy, og de formidler sine historier, men de forteller ikke egentlig lokalhistorie her ute, og de tar ikke vare på gjenstandene til hverken ja, Alvar eller tidligere ja, Radøy og Lindås og alle plassene her. Neste, Kaja. Jeg var jo heldig da, så kom i kontakt med noen som hadde nøkkel til Bogatunet for eksempel. Og der så vi jo helt fantastiske ting. Jeg ante jo ikke at vi hadde sånne kulturskatter her, som krotinger på vegg. Det er ikke så veldig vanlig. Og jeg så også masse fine gjenstander. Kanskje det var litt så som så med bevaringen av enkelte av tingene da. Og hvor finner en oversikt over de her gjenstandene? Hva var det for noe? Jeg hadde egentlig lyst til å gjøre et møbelprosjekt, men da trengte jeg å ha en oversikt over hva som finnes her. Og andre, hvis de ønsker å forske på materialer eller forske på gjenstander, så er ikke det, i hvert fall har ikke jeg funnet noe sånn oversikt over sammen. Og det gjelder jo det samme her, sånn, hvem er det egentlig som får se de her gjenstandene og interiørene? Og hvordan formidles dette? Jeg hørte at man har frivillige som har skoleklasser og sånne ting, så jeg regner med at det er det som er greien her ute da. Neste, Kaja. Ja, og så lurte jeg på, ok, men hva med alle de andre tingene som ikke er i disse husene som jeg fikk komme inn i da? Hvor er de? Og så hørte jeg at noen snakket om sågelag, men jeg har jo
ja, for så vidt hørt ordet sågelag før, men jeg har ikke peiling på hva det egentlig er. Hva gjør de? Det er ikke sånn som nødvendigvis ungdommer i hvert fall vet, jeg er ikke det, men i hvert fall så fikk jeg kontakt med Linde og Sågelag da. Og da fikk jeg vite om en ganske hemmelig samling med utrolig spennende ting, men det er jo bortgjemt i en kjeller. Og nå skal ikke jeg uttale meg noe om bevaringen av tingene der, men jeg tror jo kanskje at det er ikke alle tingene som har det like bra. Selv om akkurat det magasinet der var virket ganske oversiktlig, og ja, at de hadde i hvert fall ting skrevet ned og litt ja, om gjenstand, sånn dokumentasjon virket det bra på. Men så er det det, sånn, hva er det som, hvem skal bestemme på, hva er det vi skal ta vare på, sånn, hva er det som bør på magasin, og hva er det som kan bevares andre plasser. Enkelte ting kan jo gjerne være der de er. En må ha en overordnet plan for sånne ting i en kommune. Neste, Kaja. Ja, og så er jo, ja, det var jo da sånn frivillige som har, driver dette magasinet, og de gjør jo en fantastisk jobb. Jeg vet jo at det er også, på grunn av korona, så har jeg ikke fått kommet inn så mange plasser, men jeg har vært i kontakt med flere og snakket med flere, og at jeg vet det finnes masse som ikke jeg har fått sett enda da. Og de gjør altså en veldig, veldig god jobb. For uten de så hadde jo ikke kanskje noen av de tingene vært der. Men så tenkte jeg liksom, i hvert fall på Lindås Sågelag, så var det sånn at det var veldig, det var ikke så masse unge. Det var ganske høy alder på mange av de som var med der, skjønte jeg. Jeg hørte at kanskje på radio og andre plasser at det er heldigvis litt yngre også. Men hva gjør en hvis kunnskapen, eller de frivillige, de forsvinner, og hvem er det da som sitter med kunnskapen? Så jeg synes det er litt rart at den, hvis det er sånn det er at den baserer seg bare på frivillige i forhold til å ta vare på historien her ute. Og en annen ting er jo at en kan ikke bare samle, men en også må ha en plan for å vise dette her frem. For uten det så får jo ikke man fortalt disse historiene. Og her ser dere noen gjenstander fra Lindås Sågelag sitt magasin, og det er møbler fra Lindås tuberkuloseheim. Men historien om Lindås tuberkuloseheim blir jo kanskje ikke da fortalt hvis bare møblerne ligger på magasin. Neste, Kaja. Ja, og så er det det med om det skal formidles da, så er det jo faktisk litt forskjellige ting en må tenke på når en skal stille ut ting. For gjenstandene kan ta skade hvis de blir stilt ut med for masse lys, og det er feil temperatur og feil luftfuktighet, og faktisk til og med hva materialer som du bruker inni et monter påvirker kanskje gjenstand hvordan den har det hvis den skal stilles ut over lengre tid. Og så, ja, så må en jo på en måte ta vare på historiene rundt gjenstandene og for å kunne fortelle noe om det da, hvis en skal lage en utstilling og formidle det. Og ja, det krever rett og slett spesialkunnskap som konservatorer og andre for å lage utstillinger. Og den kunnskapen ser jeg jo ikke at vi har her, selv om vi har den jo på museumsenteret i Hordaland, så en kan jo gjerne få den kunnskapen der. Ja, neste, Kaja. Ja, så skal jeg bare si veldig kort om fortid og bærekraft. For det er jo sånn at hvorfor skal vi ta vare på disse tingene? Jo, det er for at vi kan lære noe av fortiden og hvordan de levde her før. Og hvordan var gjenstandene laget før? Hva materialer var de laget av? Det var naturmaterialer, sånn kan jeg lære noe av det i forhold til bærekraft. Hva teknikker brukte de? De lagde ting ordentlig, sånn at de gikk an å reparere. Og det er jo akkurat det som en snakker om i dag, at vi må slutte å bruke og kaste, men faktisk lage ordentlige ting som en kan
ordne og fikse hvis det går i stykker. Så vi trenger egentlig denne kunnskapen for å skape en bærekraftig fremtid. Neste. Ja, og så er det det med vern gjennom bruk. Jeg føler kanskje at det er litt lite fokus på å ta vare på gamle bygg og kulturminner her ute med å ta de i bruk. Det står en del bygg som står tomme, og ja, det kan være ulike årsaker til det, men det er i hvert fall viktig å tenke på disse bygningene. I stedet for kanskje å bygge nytt, for det er egentlig det som er bærekraftig samfunnsutvikling. Å bare bygge nytt, det er ikke kanskje hverken lønnsomt eller bærekraftig. Neste. Ja, skal jeg si litt om kulturvern. Altså, det mangler på en måte en samlet oversikt over gjenstander, bilder og fortellingene her utifra. Og ja, altså kunnskap om ferdselsveger og om fartøy og bygninger i regionen. Alt det der er jo, ja, det er jo egentlig et samspill mellom ting. Og det som er faren nå, det er jo at samlingene og bygningene de må tas vare på sånn at de ikke blir ødelagt for fremtiden. For ellers så går kunnskap tapt, og da kan en ikke hverken vise det frem eller forske på det, eller ja, det forsvinner jo rett og slett. Neste. Ja, jeg mener jo at det trengs et felles museum og magasin her ute. Hvor en kan ta vare på gjenstandene og stolt fortelle lokalhistoriene til de som bor her, til barnehage- og skoleklasser, og ikke minst til turister. En skal jo satse på turister. De sier i hvert fall det at det er et satsningsområde det her ute. Og hva er det turistene vil se? De fleste reiser jo på et museum når de reiser til andre land og storbyer. Men også når de reiser, for eksempel sånn som til Øygarden, så der er det Kystmuseet som forteller disse historiene. Og sist, men ikke minst, så skal jeg formidle dette her til kommende generasjoner. Det er viktig å ta vare på tingene til de. Og en skal være stolt over plassen en bor på, og da må en faktisk ha kunnskap om den. Neste. Ja, bare helt til slutt, hva regjeringen sier, eller Klima- og Miljødepartementet sier om kulturminner og kulturmiljø. Kulturminnene og kulturmiljøene vi tar vare på og sikrer på ettertiden, er viktige kilder til kunnskap og opplevelser. Dette får utviklingen av lokalsamfunn og får verdiskaping for næringslivet. Hva hadde vel Bergen vært uten Bryggen? Sant? Altså, hva sånne liggende ting har vi her ute, som vi stolt kan vise fram. Vi har egentlig kjempemasse. Ja, det var egentlig bare det jeg skulle si. Tusen takk for meg. Tusen takk, Anne-Mette. Ivaretaking av kulturmiljø er jo, som du sier, viktig, og det er noe en må ta tak i, for da før det forsvinner, fordi det tar ikke bare på seg, av seg selv. Så det er et viktig tema. Skal vi se. Nå er vi litt over tid jo dessverre. Men dette her er jo opptak som kan sees i ettertid også. Jeg håper det går greit for kommune-TV at vi går litt over tid jo nå. Kan jeg få bekreftelse fra det, Tove Mette? Det går veldig fint. Bra. For da har vi en siste innleder. Som ikke kunne være her på Teams-møte hos oss i dag dessverre, men han har laget en innspilling, så den skal jeg prøve å få vist nå. Det er da Børge Brundtland som representerer næringslivet. Jeg er styreleder i Nordhordland Turlag, den største friluftslivsorganisasjonen i Nordhordland. I tillegg så jobber jeg i Industriutvikling Vest med næringsutvikling. I denne sammenhengen så er jeg blitt utfordret av Alver kommune til å snakke litt om skjæringspunktet mellom kultur, idrett og friluftsliv og næringslivet. I hvilken grad så kan man se dette i sammenheng?
Jeg har gjort meg opp noen betraktninger om det. Det skjer veldig mye flott innenfor kultur, idrett og friluftsliv i Nordhordland. Men skal man få realisert en del av de målene som ligger der, det snakkes mye om kulturhus, svømmehall og så videre, så tror jeg fort at man må se til næringsliv, finne gode samarbeidsprosjekter. Jeg har reist mye rundt om i Norge på arrangementer i regi av turistforeninger. Og mange plasser jeg kommer, der er det en tett tilknytning mellom et kulturhus og et hotell. Altså, kulturhuset er nærmest inkludert i hotellet. Eller det kan være knyttet til et kjøpesenter. Det kan være en samarbeidsmodell der man får private investorer inn for å bidra til noe som skaper verdi for frivilligheten og kulturlivet. Det som kanskje er litt utfordrende i Nordhordland er at mange av de lokasjoner man har er spredt rundt omkring. Hotellet ligger en plass i dag, kulturhuset ønsket en annen plass, og sånn er det på mange ting her. Det å få helhetlig og samle ting, bygge opp helhetlige løsninger, kan være en utfordring. Det jeg også har reflektert over, mye knytt til friluftsliv, spesielt kanskje, det opplevelsesbaserte friluftslivet, kan være knyttet til reiselivet også. Nå har kanskje ikke reiselivet en så sterk posisjon i Nordhordland, men kan man se på muligheter for å styrke både kultur, idrett og friluftsliv og reiseliv, er jo det også en mulig tanke. Oppe i Trøndelag, der har de i Verdal, der har de noe som heter Tindved Kulturhage. Det kan dere google selv og se mer om. Men det som er hovedfokus der, det er at de ønsker å utvikle arbeidsplasser knyttet til kreative næringer. Slik at de har skapt mange arbeidsplasser ut fra kultur, idrett og friluftsliv. Spesielt kultur. Det kan være seg film, videoproduksjon, det å tale presentasjoner på filmer og så videre. Sånn at det har blitt mange arbeidsplasser med det som vi gjerne sier her er kultur. Det har blitt arbeidsplasser andre steder. Og kanskje det er noe man må ha i tankene. Hvordan kan man få flere arbeidsplasser knyttet de tema som nå skal frem i denne planen her? Og det er noe en gang sånn nå at jo kanskje flere man har som er ansatt, de er tilgjengelige på dagtid, hele tiden, det er forutsigbarhet med finansiering. Frivilligheten er vel og bra, men det er ikke tvil om at vi trenger noen år som kan jobbe med dette på heltid. Så kan man skape arbeidsplasser ut av tematikken, så vil det også være fint. Jeg synes det er et godt utgangspunkt slik kommunen har presentert dette her. Her er mange muligheter for å komme med innspill. Og slik jeg tolker kommunen, så vil jeg ha fokus på kultur, idrett og friluftsliv, men i denne planen også noe mer. Det er vel kanskje derfor næringslivet også har blitt utfordret. Hvor stort og flott kan man bygge det med det som er utgangspunktet? Jeg tror vi i Nordhordland må skape noe som kan være litt mer ekstremt, hvis du bruker det ordet i hermetegn. Vi har ingen Galdhøpiggen, vi har ingen Besseggen, vi har ikke Prekestol, noen sånne naturgitte forutsetninger som er trekkplaster i seg selv. Men vi har et rikt kultur, idrett og friluftsliv, men vi må få det godt presentert, slik at det vil være tiltrekkende for andre å besøke vår region, nettopp på grunn av det vi har her. Så noen enkle tanker i full fart som innspill til dette arbeidet. Jeg synes det er flott at kommunen utfordrer næringslivet, og jeg tror her kan vi oppnå mye i lag.
og kanskje en lettere vei til å realisere en del ting, får man med seg investorer. Og uansett så vil alltid næringslivet være opptatt av at det gode bomiljø gjør det også attraktivt med nye arbeidsplasser. Takk. Men nå har vi da vært igjennom alle innleggene for dagen. Og da gjenstår jo det bare å egentlig, jeg lovte at jeg skulle gå grundig gjennom hvordan en kan komme med spørsmål og innspill til, til planen. Så da skal jeg bare dele skjermen igjen. Sånn. Ja, dette informasjonsmøtet her er det mulig å selvfølgelig se igjen på kommune-tv. Og spørsmål etter møtet, da kan sendes innen fredag 4. februar. Og de blir da svart besvart og oppsummert i en rapport som blir gjort tilgjengelig på CEO til kommunen, på høringssiden til denne planen. Og ellers er det bare til å ta kontakt med noen som har spørsmål før de eventuelt vil sende informelle innspill til meg. Og her er kontaktopplysningene mine. De finner dere også på hjemmesiden til kommunen. Og hvis den vil sende inn innspill, da må jeg igjen presisere at hvis den har ønsket at en har innspill som skal behandles formelt av kommunen, så må de sendes inn skriftlig altså. Og da kan jeg gå inn på alverkommune.no. Finner dere denne siden her, og scroller ned på siden. Og nederst på det blå feltet, nederst til høyre, så er det en knapp som heter høringer og kunngjøringer. Så jeg klikker inn på det, så finner dere denne saken her. Har du innspill til kommunedelplan for kultur, idrett og friluftsliv for Alve? Kan enda du må bla litt nedover. Og da finner jeg blant annet informasjon om hvordan en kommer med innspill. Og innspillsfristen, den er satt til 28. februar. Og da ja, sender jeg en e-post til postalverkommune.no og merker innspillet med det saksnummeret der, 216449, og så videre. Så vi håper jo da at det er mange som ikke har sett denne presentasjonen her, som har tenkt ut mange innspill til oss, og de blir vi veldig glad for å motta. Ja, så da er det bare å gjøre ordet videre til Christel, som kan få lov til å runde av møtet. Ja, takk for dere, Kaja-Marie. Og for å runde av et sånt viktig møte, som forhåpentligvis skal få ballen til å rulle, eller få sceneteppet til å gå opp, er jeg veldig takknemlig for. Mykje godt har vært sagt, og det er mykje gode tanker som er kommet fram. Men det er nå tida inne for å gripe muligheten videre. Derfor vil jeg få takke de gode innleggene for bredden vår innen kultur, idrett, friluftsliv, næringsliv og administrasjon. Som politiker er det viktig og godt å ha et godt samarbeid med det som er ute i feltet på sånne arenaer som dette. Administrasjonen ser på kunnskap, de kjenner lovverk og retningslinjer, og de ligger føringer. Og til slutt, men ikke minst, så skal vi lytte til innspill og ønske for våre innbyggere. Som folkevalgt kan en ikke alltid løse alle sine ønsker eller behov, men en kan lytte, ta med seg, holde fast med og jobbe for et bedre, mye mer mangfoldig og innholdsrikt miljø å bo og trives i. Vi vet at disse investeringene og tilretteleggingene og opprettholdingene av tilbudene innenfor dette feltet som jeg har snakket om i dag, er veldig forebyggende for mennesker i alle aldre. Derfor er dette møtet i kveld en viktig arena til å starte samarbeidet videre. Nettopp du eller det som innbyggere og brukere, det er deres mulighet til å medverke denne planen. Arbeidet fremover i 2022 skal gjøres, og planen som skal ferdigstilles i 2023, våren 2023, er veldig viktig å ta tak i. At alle føler tilhørighet og eierskap til planen som skal godkjennes, og at vi kan være stolte av den og innholdet i den. At det bruker muligheten til å påvirke dem med gode tanker og ideer. Vi har mange ulike råd som det som innbyggere kanskje føler nærhet til, så ikke nøl å ta kontakt der om du føler at det er lettere.
For at vi skal være sikre på at vi tar rett beslutningsgrunnlag, og at vi har alle i alvor inkludert, og at dette er en plan som skal gjelde de neste 12 årene, så er vi helt avhengige av ideer, forankringer, ditt engasjement og dine ideer. 12 år er en lang tid, og det kan være vanskelig å se inn i fremtiden, og da en bør se, eller det som det er verdt å få med seg. Alle vet med at det er lettere å se tilbake på hva en skulle sett, men sånn vil det alltid være, også innen kultur, idrett og friluftsliv. Kommunikasjon og dialog er gode samarbeidsmåter. De fører til åpenhet og kreativitet. Så jeg håper at det vil benytte muligheten til å komme med innspill, og at det vil bruke muligheten deres til å ta kontakt. Det er så mange engasjerte, flinke, positive mennesker her ute i Alver, i alle aldre. Vi er så avhengige av å spille på lag med alle DK. Så på førerhånd så vil jeg si tusen takk for innspill, og for at det engasjerer DK for den gode kommunen Alver, og for at det vil være med å utvikle Alver til en enda bedre plass å bo i, vokse opp i, leve i, gjennom hele livet. Alver har et rikt og inkluderende kulturliv. Vi ønsker bare å ha med alle, og ligge til rette for at alle kan være med. Så tusen takk til alle som har engasjert seg tidligere, og som fortsatt engasjerer seg. Det er så viktig for oss alle sammen. Så da gjenstår det å si tusen takk for nå, og jeg ønsker dere en veldig fin kveld videre, alle sammen. Og det er beste helsing, Kristel. Takk.